Ungdommen ikke hva han en gang var. Heldigvis vil jeg si, nå når jeg skal fortelle historien om hvordan ungdommen var i Bergen på 1700-tallet, kanskje tidlig 1800-tallet. I gamle dager var jo det et yrende liv i Bergensgatene, i smitt og smau. Det ikke så mye igjen av dette. Vi står jo på en liten sånn gatestump på Nordnes som viser hvordan byen må ha sett ut den gangen. Men guttebandene var der, og det var et yrende liv. Når du skal snakke litt om gamle dager, så det mange som har skrevet om hvordan ungdommen var. Blant annet vår store bysbarn Ludvig Holberg, som jeg er jo veldig glad i å bruke Holberg. Jeg har jo snakket mye om Holberg tidligere. Og Holbergs Bergenshistorie, den er så full i rare ting fra ordentlig gamle dager. 1600-1700-tallet. Men så har vi også de gamle avisene. Bergen adressekontors etterretninger. Der også finner du spennende opplysninger om hvordan ungdommen var i gamle dager. Holberg forteller jo om en særdeles aktiv bergensungdom. Ifølge han så var bergensungdommen driftig og arbeidsom, men også ualminnelig fremmelig. Jeg liker det ordet, fremmelig. Noe som Holberg skyldte på at mange ungdommer reiste tidlig ut i verden. Og så kom de tilbake igjen med inspirasjon. Bergensungdommene var jo da glade i svømming. De var glade i å gå på skøyter, men han sier ikke det uttrykket da, men jeg kan si det. De var også glad i jævelskap. Alt dette her var ting som han mente de hadde lært hos hollenderne. Ja, hva skal du si? Ja, en annen ting som han også mente at de hadde lært derfra, som gjorde at bergensungdommen hadde problemer med å forholde seg til myndighetene. De var alltid i opposisjon. Det var jo disse såkalte republikanske holdningene som han snakket om. En av disse tingene som går igjen i historien om bergensungdommen, det er jo disse her såkalte gatekrigene. Ja, kanskje du husker det fra din ungdom også. De ulike strøkene som slåss mot hverandre. Og de bergenske gateguttenes krigerske gemytt, det finner du på en måte igjen i veldig mange steder omtalt. Gatekrig og territorielle slag mellom de ulike gatene finner du også igjen hos Ludvig Holberg. Og det hørte egentlig til dagsorden, kan det se ut, sist på 1600, hele 1700-tallet og hele 1800-tallet. Holberg forteller for eksempel at det er vanlig at det var gatekrig mellom ulike kirkesogns ungdommer. Og det var også krig mellom latinskolens elever og de tyske ungdommene på Bryggen, de såkalte garpene. Elevene ved latinskolen lå også i krig med elevene på styrmannsskolen. Jeg har noen ganger tenkt, kanskje disse territorielle slåsskampene, i tillegg til den inspirasjonen som alle sier kommer fra borgervæpningen. Men kanskje det er disse slagsmålene mellom de ulike gateområdene som er noe av bakgrunnen for at vi får fremveksten av disse buekorpsene også. Hvem vet? Det er i hvert fall en interessant teori. Vel, i dag vil vi jo kanskje tro at alle disse gateslagsmålene skulle være noe som myndighetene og foreldrene slo ned på. Men den gang ei. Holberg forteller derimot at foreldrene gjerne kunne stå på sidelinjen og heie og komme med gode råd og tips til ungdommene når de sto i slagsmålet. Jeg må få lov å lese et sitat. Mange borgere var selv spektaktørs derav, altså slagsmålet, og under tiden gav leksjoner for deres sønner, hvorledes de bekvemmeligen kunne forraske sine fiender. Ja, det var foreldrene, og så jeg sa, myndighetene var ikke noe bedre her. Vi kan si at reaksjonen var avmålt. Det blir for eksempel fortalt at byens politimester en gang ble forstyrret av et gutteslagsmål. Og dette skjedde rett utenfor vinduet hans. Og i stedet for å gå ut og stoppe de unge med hard hånd, så reagerte politimesteren på en helt annen måte. Og igjen så må jeg få lov å lese et sitat, for jeg synes det er knakende bra. Politimesteren åpnet vinduet og ga klar beskjed. Er dere snopt galen? Slåss dere utenfor politimesterens vinduer? Bare gå lenger hen med dere, hva?
Ja, guttene gjorde som politimesteren sa. De gikk et lite stykke bort og sto utenfor neste hus. Og dermed så braket slagsmålet løs igjen. Ja, Holberg forteller jo også om disse ungdommenes manglende respekt for øvrigheten. Blant annet så hører vi om at byens politimester, jeg tror det må ha vært byens første politimester, mangler evnen til å sette seg i respekt overfor bergensk ungdommen. Vel, dette medfører forskjellige innfall, og igjen må jeg få lov til å sitere Ludvigen. Han forteller: «Den største eksess jeg herunder har sett, var at ungdommen en gang på torget oppasset politimesteren og bombarderte han med stein da han steg ut av båten.» Selv om myndighetenes reaksjon på slagsmål ikke var så veldig hard, så var det desto sterkere reaksjoner i forbindelse med andre ting. En av de tingene myndighetene reagerte aller mest på var tigging. I begynnelsen av 1770-årene var det dårlige tider, og da toppet tiggeproblemet seg. Og likeledes så toppet selvfølgelig også myndighetenes forsøk på å gjøre noe med dette her. I 1773 forteller nemlig stiftamtmann Leventzau til den såkalte Adresseavisen, eller den som heter Efterretninger fra Adressekontoret i Bergen i Norge. Den eneste varige avisen i Bergen på 1700- og tidlig 1800-tallet. Vel, nå snakker jeg meg vekk. I hvert fall, avisen forteller at stiftamtmann Leventzau i et brev her forteller at mange av byens gutter, og så må jeg få lese et sitat, at disse guttene i stedet for å gå i skole og nyte undervisningen som de fattige foruten betaling forundes, går omkring i byens gater og tigger. Foreldrene beskyldes samtidig for å ikke følge opp ungene, eller guttene som det egentlig er snakk om her, og holde dem til Guds frykt og andre kristelige plikter. Det står samme sted også hva straffene er for at guttene tigger i gaten. Straffen for disse ungene, det var at de skulle bringes inn til manufakturhuset til pisking hvis de ble tatt på gaten utenom i skoletiden. Og foreldrene sin straff, den var jo ikke noe mindre. Foreldrene, de skulle da stå 1 time i gapestokk til spott og spe. Unntaket var med mindre de kan godtgjøre at barnet har lurt seg ut av huset, eller at hungersnød har tvunget dem ut, så det står. Ja, til tross for en særdeles fremmelig bergensungdom med republikanske holdninger, var det en ting bergensguttene aldri helt fikk til. Det var jo dette med jentene. Eller igjen så må jeg lese Holberg. Det er lettere for en bergensungdom å reise til Spania enn det er å fri, forteller han. Og de unge bergenske monsiørene, som var liksom det som kjekke unge bergensmenn kunne omtale seg hvis foreldrene hadde fått et embete, et kongelig embete. Vel, disse unge bergenske monsiørenes mislykkede amorøse tilnærmelser, det har jeg lyst til å fortelle om en annen gang.